Hei sann, Kristoffer her. Da er det en ny video, rygg, biceps og trapesius. Jeg er begynt med første øvelsen her, som er egentlig en oppvarming. Få i gang ryggen, få blodet inn i ryggmuskulaturen, og varme opp korsryggen. Jeg kjører alltid den faste oppvarmingsfrekvensen, som dere kan se i de andre videoene mine, og bruk av formroller, den er med hver gang. Så der er også en video som dere kan sjekke ut hvis dere er interessert. Rekkpull går fra pull-ups direkte til rekkpull. Rekkpull utfører jeg med egentlig lette vekter for å bare få i gang korsryggen. Jeg skal tilbake til rekkpull litt senere i programmet. Så jeg kjører veldig lett, bare for å vekke systemet. Jeg merker her tydelig at jeg er på bulk. Det er vel et halvt år, kanskje, nei, det er et år siden jeg har gjort dette her, og det var stor forskjell, for å si det sånn. Nå var det tungt. Men det er en del av gamet når du bulker. Så er det rett på rekkpullen. Jeg sier supersett, men det er oppvarming, så du skal følge gutsen din litt grann også. Trenger du 10 sekunder ekstra, så tar du 10 sekunder ekstra. Viktig her på rekkpullen, ha fokus på korsryggen. Skap gjerne et buktrykk, pust inn, skap trykk før du løfter opp, og hold til du er nede. Dette er et godt alternativ for de som sliter med ryggen. Ikke liker markløft for eksempel. Så er rekkpull et godt alternativ. Nå begynner kroppen å våkne, ser jeg. Jeg er ikke fan av å ta pull-ups som første øvelse, for jeg trenger tid til å bli varm, og når jeg blir varm, så kvikner jeg til, og det er da jeg har den tenningen i kroppen, muskulaturen er på. Så tar vi en siste økning. Da er det på med belte. Så bli kjent med dere selv, hvor tid dere føler dere nærmer dere grensen, der at det blir god belastning på korsryggen, eller dere er på grensen til at det er tungt. Da er det på med belte og skape buktrykk med hjelp av belte. Og så tar dere tid på baseøvelser, ikke høy og hastig opp og ned. Vær sikker på at dere har god kontroll, spesielt på alle øvelser som involverer korsryggen deres, spesielt i begynnelsen som nybegynnere. Jeg skadet meg veldig mye i korsryggen i begynnelsen, for jeg skulle gjøre det fort og gale. Her ble det litt sensur, dere skjønner sikkert hvorfor. Da er det nedtrekk med omvendt grep. Første sett er for preaktivering. Prøve å bli kjent med bevegelsen, få den inn, få kontakt, og få litt blod inn i det bevegelsesmønsteret. Lettere vekter, 1-2 minutter, og når det begynner å bli skikkelig tungt, 2-3 minutter. Men igjen, det er sånn individuelt. Du blir kjent med deg selv hvor lang pause du trenger for å sette i gang med neste. Arbeidspuls pleier jeg å si. I denne øvelsen så prøver jeg å ikke slippe belastningen på muskelen, så jeg prøver å ikke strekke armen helt ut og få heng på skuldrene. Så når jeg går opp, så prøver jeg å fortsatt ha aktiv latt, altså sidemuskel under armen der, i armhulen og nedover. For da kommer det time under tension-prinsippet. Hvis jeg klarer å beholde spennet hele veien, selv om jeg er oppe og ned til sammentrekning med skulderblad, så får muskelen jobbe mye mer enn at jeg går opp og slipper helt. Da blir det slappe av, og så trekke. Her har jeg spenning, trekke. Spenning, trekke. Den var litt dårlig.
Men det må gjøre å beholde spenningen i latmuskel, den sidemuskelen som dere ser der. Nå begynner det å bli skikkelig tungt. Så da må dere finne ut hvor langt dere kan gå opp før dere slipper spenningen på muskelen. Da har jeg glemt at jeg skulle prøve ut noe nytt. Det var etter siste settet på den her, så går jeg ned på vektene til nesten oppvarmingskilo. Finner telefonen, sitter den på 40 sekunder, og så er det å begynne å trekke. Hele poenget her er spenning over tid. Det er ikke om å gjøre å kjøre mest mulig rep, raskest mulig. Det er om å gjøre å utføre og ha kontakt i 40 sekunder. Dette settet her er det tyngste settet ut av alle de settene jeg tok. Du går på en måte til failure, altså du tar muskel eller øvelsen, du tar den helt ut til at du ikke har flere repetisjoner. Nå sliter jeg skikkelig, men det er om å gjøre å ikke gi opp. Du må vite at gulroten, den er i enden. Det er hva du får igjen for det, men alt med måte. Da er vi tilbake til rekkpullen. Nå har jeg loadet opp litt. Og igjen, denne skal være sånn cirka 4-5 cm under kne. Det vil si 2 inches, 2,5 cm cirka. Så jeg må gjerne prøve å finne hva man har på gymmet da. Jeg har step-up-box, og det rekket der passer perfekt. Progressiv økning, hiver på vekter på neste sett. Men stopp. Ikke øk hvis du kjenner en antydning til et eller annet i ryggen eller noe sånt. Da går du heller tilbake igjen, og så ned på kiloene. Vær klok når dere trener, ikke risk noe. Jeg har risket mange ganger og fått svi for det. Så jeg forteller kun av mine egne tabber når jeg anbefaler noe. Da er det foroverbøyd rotrekk med stang. Her er det mange forskjellige vinkler du kan ha på trekket. Om du vil være helt foroverbøyd og la den ligge på bakken og så løfte opp. Så er det mange forskjellige variasjoner. Denne supersetter jeg med foroverlent manual rotrekk på benk. Men da er fokuset mitt litt mer innover på ryggen, altså midtre del av ryggen. Så nøytralt grep, og så prøver jeg å skvise godt når jeg er oppe. Progressiv økning. Igjen, kjenn på ryggen deres for hvert sett dere tar, om dette blir for mye. Hvis det blir for mye det dere allerede har, ikke øk, ikke utfordre skjebnen. Så det er rett på supersett med denne øvelsen her. Øker vekten igjen. Men øk sånn at du kan utføre hele range of motion, altså hele bevegelsesmønsteret. Og at du får den skvisen. Så er hovedmålet å få den skvisen der, så er ikke det vits i å... Jeg tror jeg har 16 kilo der. Ta 28, da hadde jeg ikke kommet meg opp. Det er formålet med den øvelsen vekke. I forhold til hva jeg vil. Stående biceps curl med stang, skulderbrett eller bitte litt bredere enn skulderbrett. Så prøver jeg å stå mest mulig rett. Et lite triks her, når dere tar alle stående bicepsøvelser, stram rumpeballene. Dere blir mye mer avstiva i hele kroppen. Får mye mer ramme, mye mer rammesterk. Så liker jeg å kjøre den helt opp i strupen og prøve å få mest mulig skvis på bicepsen oppe. Så det kan være lurere å kjøre lettere vekter og få god kontakt og god range of motion enn å løfte blytungt
og så skjer ikke det så veldig mye utvikling på muskelen. Det kan faktisk skje at det skjer fortere med å kjøre litt lettere vekter og fokusere på god kontakt. Aktivere muskelen skikkelig. Her har jeg et siste sett. Her er det juksing, men i den delen der. Liten vips nede for å få den opp, og så holder jeg igjen ned. Men jeg slipper ikke den ned igjen. Da er det helt unyttig øvelse. Så det er incline biceps curl med manualer. Her får du full heng på armene. Så manualen er nede, så henger de helt dødt. Du får liksom ikke jukset de opp med å ta en liten sånn vipp bak. Så har du strekk helt oppe fra bryst og skulderfeste. Så da får du full aktivering på bicepsen hele veien. Det er en veldig god øvelse, men du må være veldig disiplinert når du skal ta den, for kroppen prøver å gjøre den enkleste veien når han sliter. Her tar du fra han den muligheten. Hvis du hadde suttet beint opp, eller stått sånn som jeg gjorde på hinøvelsen, så velger han den letteste, og det blir den lille vipsen som jeg gjorde på stående. Her tar du det fra han. Han kan ikke jukse. Nå er jeg såpass sliten at jeg velger å kjøre begge to samtidig, og jeg har økning på manualene. Så skulle jeg ta 8 på hver side, så hadde jeg vært stabilt sideleie etterpå. Da velger jeg heller begge to, presser siste biten ut av meg, og så er jeg ferdig med den bicepsøvelsen. Husk å puste. Veldig viktig. Tilføre friskt oksygen inn i kroppen underveis. Så det er hammer curl med manualer. Prøv å sitte rett. Jeg liker å sitte framfor å stå. Igjen, jeg tar fra det der momentet med å jukse når det begynner å bli tungt. Du ser hva jeg gjør her. Jeg går opp, holder 1 sekund, og så går jeg ned i full strekk. Opp, holder, og går ned helt i strekk. Du ser det oransje på bildet der på armen. Det er der jeg prøver å utvikle nå. Så på overarmen der. Her har jeg også økning. Kjører begge manualer samtidig her. Siste øvelsen er da trapesius. Her holder jeg bredt i stedet for den vanlige smale som jeg lærte når jeg var ung. Enten med manual langs siden og så opp og ned, eller stang bak ryggen opp og ned. Her holder jeg ute på ringene, og jeg føler jeg får mye bedre sammenskvising på topp, og får mye bedre strekk når jeg er nede. Progressiv økning her også. Så på de letteste vektene, eller hvis du velger å kun kjøre med lette vekter og ikke progressiv økning, så er det opp, holde i 1-2 sekunder, og så ned i full strekk. Så opp, holde i 1-2 sekunder, og så ned. Men her vil jeg sjokke muskelen, så jeg progressiv og øker opp til det jeg klarer. Her er jeg vel, tror jeg, på 140 kilo på siste settet. Men det er siste settet for i dag, så da gir jeg gass. Men her er fordelen med progressiv økning. Du takler lettere mer belastning på vei oppover, enn om jeg bare hadde varmet opp med noe lett noe, og så prøvd dette her. Da hadde jeg mest sannsynlig ikke klart det. Så det var økten for i dag. Håper dere fant noe nyttig. Og godt nyttår til de som ser den før nyttårsaften her i dag.
abonner, lik hvis du følte at det var noe givende i denne videoen, og følg meg videre så kommer det nye videoer.